Der går FUO opp og leder da 0-1 i det 75. minutt. Og målskårer er spiller nummer 7, Kim Brenna.
Takk da for det. Fuvo går opp I ledelse 2-0, og målskårer spill nummer 23, Armin Sistek. Ytterligere økning til 3-0. Og igjen så det målskårer Kim Brenna, spiller nummer 7 for Fuvo. Fuvo opp ytterligere, da det 4-0, og målskårer spill nummer 8, Peder Ruud. Gratulerer med seieren til Funnefoss Vormsund med 4-0, eller 0-4 som det korrekt da, og vi ønsker alle, både spillere og publikum, vel hjem, og minner om at kiosken vel fortsatt åpen, så siste muligheten ikke godt. Og da kan du se at den stengt faktisk. Det ristes på hodet, så da har vi skrudd alt som Torgeir ønsket I sekretariatet. Vel hjem, alle sammen.